har megling. Ellers så kommer Petter Nome. Han har også tenkt å være med resten av sendingen. Ja. Ja. Og så har vi også med oss Magnus Brenna Lund, vår gode kollega i Fredrikstad-traktene. Som er i campingmode. Ja, ikke sant? Og det er noe med at man er så groupie, roadie, fan etter DDE, da er det bare én ting å gjøre. Både groupie og roadie? Ja, alt på en gang. Er det ikke det, Magnus? Jo, alt på en gang, altså. Og det må til også, for her snakker vi om, hva skal vi si, de er ikke unge, så de liker ikke å ligge i telt og sånt, og de skal ha litt mer komfort. Så da er det en vogn som skal til, en ordentlig, real campingvogn, og som dere ser her, prydet med litt dekaler og sånt nå. Og her står det, sjekk ut DDE-vognas hjemmeside, og her blir det liv, selvsagt, rai, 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 og her blir det liv, skjønner dere, for vi skal gå inn her i vogna, som her står det, hva er det du vil? Å, hei! Hvordan står det til? Ja, det her er altså bestemødrene Hilde og Hilde. Og dere må jo være blodfan av DDE. Ja, det er vi. Hvilken måte da? Ja. Galskap. Galskap. Det er real galskap, altså. Ja da, vi har det artig. Du, vet du hva, det er jo litt smått her, men skal vi prøve oss å få en liten omvisning i denne store kassen her? Ja. Vi ser, kan vi begynne der. Jeg tar fra noen sånne effekter som det de har, da. Så der er jo t-skjorter, kapser, DVD-er, sengetøy. Sånn får vi med hver treff vi er på. Ja, men her ligger du og sover, altså? Ja. Jaha. Her sover vi. Men teltliv og groupie-liv og sånt noe da? Nei, nei, nei. Å, nei? Nei. Åh? Hvorfor ikke? Nei, og på siden da vi bestemte oss for vogna, det var jo... Jeg har gått og tenkt på det mange år. Men det var etter Aremark-turen vi hadde her for noen år siden. Som... Det var kaldt. Var det kaldt, ja? Ja. Ok. Det lå ikke noe godt heller. Så dere har blitt liksom mer sånn glad i at det skal være litt... Ja, ok. Ja, begynner å bli gamle, vet du. Mm. Og her rigger dere det til, og så må vise meg da... Det her er da stuen, tror jeg. Ja. Stua. Så har vi sitt puter. Og så har vi litt sånn stasj oppi der, da. Ja, du må vise meg stasjet. Ja. Hilde, hva sier DDE-gutta om dette her? Nei, det var positivt. Nå har jo de bare sett bilder av det. Men de reagerte veldig positivt. De er jo halvgærne, de sånn som oss.